kanalen. I dag skal vi ta opp nok et interessant tema, så jeg setter over til studio. Ja, da skal vi komme til familiekanalen, og i dag så har jeg med meg Yngve Nederbø, og han skal snakke litt om barn, barnevern og åpenhet. Og det han kommer til å snakke om her tror jeg blir veldig viktig, for det handler om muligheter til å gjøre opptak i domstolene, og at partene har tilgang til det opptaket etterpå. For vi kan vel si at det ikke mye åpenhet i norske rettssaler. Nei, dessverre. Og her blir det da fra myndighetens side påberopt at dette er nødvendig. Ja, ja, for loven er jo klar. Altså, loven er klar. Vi har åpenhet. Har man med seg en opptaker i retten, så har du, du har hjemmel i loven til å kunne ta. Du har hjemmel i loven så sant du ikke forstyrrer forhandlingene etter domstolslovens paragraf 133. Ja. Ja. Ok, la oss høre hva Yngve har å si, og så spre dette ut til alle, for dette blir viktig informasjon. Ok, Yngve, da er podiet ditt. Ja. Da er dagens tema barn, barnevern og åpenhet. Og her har vi da å gjøre med det norske barnevernet, som er under sterkt angrep, både innenlands og fra utlandet. Og det viser seg vanskelig for allmennheten å få tilgang til sikker informasjon, og myndighetene utviser til dels en ganske stor kreativitet for å hindre at folk får innsyn. Kommuneadvokat Dag Heine Bjørndal i Fjell har i Advokatbladet i mars 2018 gjort seg til talsmann for at man skal være svært tilbakeholdende med å gi allmennheten innsyn, av hensyn til barnets beste, sier han, selvfølgelig. Men i Norge så er åpenhet grunnlovsbestemt, og åpenheten er en nødvendig faktor for å gi innbyggerne rettssikkerhet. Norske myndigheter og deres representanter, de påberoper seg stadig vekk taushetsplikt, og påberoper seg å representere barnets sanne interesser. Og for å få til dette så maner de frem stereotypier, fremstiller barnevernsforeldrene som overgripere, rusmisbrukere, psykisk ustabile og mentalt tilbakestående. De slipper å dokumentere fordi de påberoper seg taushetsplikt. De fratar foreldrene retten og muligheten til å forsvare seg, og de stigmatiserer barnevernsbarna som de hevder de ikke vil identifisere. Men tror de ikke at alle i klassen vet, at naboene vet, og at slektingene vet hvem som er barnevernsbarn? Da er det stereotypiene som stigmatiserer disse barna. De er som oftest slett ikke barn av kriminelle, ikke barn av rusmisbrukere, ikke barn av psykisk ustabile, ikke barn av overgripere, men barn av helt vanlige mennesker som gjør sitt beste og er inderlig glad i barna sine. Denne stigmatiseringen er det da myndighetenes representanter som står for. Her har vi grunnlovens paragraf 95. Enhver har rett til å få sin sak avgjort av en uavhengig og upartisk domstol innen rimelig tid. Rettergangen skal være rettferdig og offentlig. Og så står det at retten kan likevel lukke rettsmøtet dersom hensynet til partenes privatliv eller tungtveiende allmenne interesser gjør det nødvendig. Og så er det statens myndigheter som skal sikre domstolenes og dommernes uavhengighet og upartiskhet. Og under behandlingen av denne paragrafen i Stortinget så ble det sagt: bare gjennom offentlighet kan det oppnås sikkerhet for at den enkelte har fått en rettferdig rettergang. Og det er et særdeles viktig utgangspunkt. Så sto det da at retten kunne lukke rettsmøtet av hensyn til partenes privatliv, altså privatpart, og tungtveiende allmenne interesser. Og taushetsplikten, den skal styres av hensynet til den private part, eller så må man altså da bruke tungtveiende allmenne interesser for å lukke. Og vi ser stadig vekk og stadig oftere at man velger taushet av hensyn til offentlig part, som altså overhovedet ikke er nevnt i paragrafen. Og i grunnloven så har vi da i utgangspunktet en paragraf 100 som sa at frimodige ytringer om statsstyrelsen og hvilken som helst annen gjenstand er enhver tillatt. Så ble dette justert litt i 2014, og ikke til det beste for ytringsfriheten, men da står det at frimodige ytringer om statsstyret og en hvilken som helst annen gjenstand er tillatt for enhver,
Det kan bare settes klart definerte grenser for denne retten, der særlig tungtveiende hensyn gjør det forsvarlig holdt opp mot ytringsfrihetens begrunnelse. Så her har vi altså en rett til å ytre kritikk mot offentlige myndigheter, mot offentlige myndigheters handlinger og vedtak, og det er bare dersom tungtveiende hensyn gjør det forsvarlig opp mot ytringsfrihetens begrunnelse at man kan redusere dette. Så tok da Dag Heine Bjørndal i utgangspunkt i FNs barnekomité, der de i sin rapport om barnevern og åpenhet sier: "It is important that the media themselves do not abuse children. The integrity of the child should be protected in reporting about, for instance, involvement in criminal activities, sexual abuse, and family problems. Fortunately, the media in some countries have voluntarily agreed to respect guidelines which offer such protection of the privacy of the child. However, such ethical standards are not always adhered to." Så her sier altså FNs barnekomité at dette egentlig ikke er noe stort problem, i hvert fall ikke i de landene som har ordninger der mediene undergir seg selv en form for sensur, eller er forsiktige med dette, og i Norge så er mediene svært oppmerksomme på dette. Og det som da man var redd for i FN, var at barnet skulle bli knyttet til criminal activities, eller det skulle da komme ut informasjon som pekte i den retningen, eller hvor de hadde da vært i sexual abuse, eller der det hadde vært alvorlige family problems. Og da må familieproblemene som det siktes til være i klasse med de to første, altså med kriminelle aktiviteter og seksuelle overgrep. Og hvor mange barnevernssaker i Norge gjelder dette? Altså hvis det er dette som skal hindre oss i å følge grunnlovens paragraf 95, altså at dette er de tungtveiende grunnene som skal til for å fravike prinsippet om åpenhet, så skal det altså da være mange saker som ligger på dette nivået. Da skal vi hente ut statistikken fra 2017. Den forteller om undersøkelser som er avsluttet av barnevernet etter konklusjon, grunn til tiltak, og denne statistikken her gjelder omsorgsovertakelser etter barnevernsloven paragraf 4-12. Og hvor er da sexual abuse? Ja, det står at man hadde 6 tilfeller, ille nok, men det er 1,3% av sakene. Så var det det med criminal activities. Det er 4 saker, det er 0,9% av sakene. Og så har vi da det som går på alvorlig mishandling, fysisk og psykisk, 12 pluss 1, ille, men til sammen 2,9%. Så det vi da ser her, det er at det som kunne komme inn under FNs barnekomitees definisjon, er altså bare en forsvinnende liten del av barnevernssakene. Det at foreldrene angivelig mangler foreldreferdigheter, altså ikke greier å skjære frukten i pene nok firkanter, det er 33,9%. Og påståtte psykiske lidelser hos foreldrene, det utgjør 29,2%, altså nesten 2/3 av sakene, hører hjemme i disse to kategoriene, mens de andre er forsvinnende små. Så da skal vi se på hva som fører til omsorgsovertakelser. Er det kriminalitet og mishandling? Nei. Hvis vi da summerer opp her, så ender det opp med at de alvorlige forholdene, de som kunne da være belastende for barnet, de blir til sammen 5,4%. Og det betyr at i 94,6% av sakene, så er man ikke i nærheten av å komme inn under den definisjonen som FNs barnekomité legger til grunn for at man skulle kunne fravike prinsippet om åpenhet. Og når de fleste sakene åpenbart ikke er problematiske i forhold til det, hvordan kan man da bruke dette til å
argumentere for at mediene ikke skal kunne ha tilgang til disse sakene her. For det vi da møter i disse 94,6%, det vet vi ikke alt for mye presist om, nettopp fordi Norge har fraveket de grunnleggende prinsippene i en rettsstat om åpenhet og om dokumentasjon. Noe vet vi, heldigvis. Vi har fått innsyn i en del barnevernssaker de siste årene, og det er nettopp gjennom sånne innblikk, både nasjonalt og internasjonalt, man har fått øynene opp for den norske praksisen. Og vi vet altså at i mer enn 60% av sakene så skjer omsorgsovertagelsen fordi noen hevder at foreldrene har dårlige foreldreferdigheter. Eller fordi foreldrene har utfordringer. Og hvem har ikke det? Altså, hvem kan ikke bli definert inn? Eller fordi foreldrene har helseproblemer eller økonomiske utfordringer. Hvem som helst kan få det i møte med staten, tro meg. Og siden vi nå har Tolga-saken relativt frisk i minne, så vet vi at kvasidiagnoser faktisk forekommer. Etter at vi har sett hva Mattilsynet er i stand til å gjøre, så vet vi at rapporter dessverre ikke alltid er i nærheten av å oppfylle minstekravene til etterrettelighet. Så dermed så er denne argumentasjonen til Bjørndal alt for snever. Og så om vi da ser på selve ordlyden i paragraf 95. Fordi at det skal altså være strenge nødvendighetskrav før vi stenger. Og her har vi saker der foreldrene, privatpart, ønsker at saken skal være åpen, at media skal få være til stede, fordi de ønsker en kontroll fra media, fra allmennheten, for det som foregår i rettssalen. Og da var det altså da slik at Stortinget sa at offentlighet i rettssaker er et grunnleggende krav for en rettsstat. Det skal vi huske på. Og så skal vi da gå over og se på disse drøyt 60% av sakene, som jeg her velger å kalle krystallkulesaker. Det er saker der det offentlige innrømmer at det er hensiktsmessighet og ikke barnets beste som legges til grunn. Og dette er saker, og altså flertallet av barnevernssakene, som endte med 412 i 2017, der man kan se, og der alle kan se, at barnet har det fint. Men noen mener at de har en krystallkule, og at de kan se inn i fremtiden om 5, 6, 7 år. Og da mener de at da vil disse barna komme dårlig ut. Og da gjelder det å ta barnet først som sist, lenge før skaden er oppstått, lenge før man vet om noen skade vil oppstå, så slenger da disse ekspertene på noen ord om sårbarhet, og viser da til sin egen fortrinnelige kompetanse til å skue inn i fremtiden. Og så tar de dette til nemnd, eller til domstol, slenger på en diagnose eller to av tolga kvalitet, påstander om manglende læreevne, og det slenger de ut også på personer som sitter med akademiske grader, har greid seg utmerket i skolesystemet, og til og med sitter og kan presentere attester både for positivitet og læreevne. Og nærmere domstol kjøper dette, og dermed så blir det en omsorgsovertagelse. Og dersom sånne saker skulle fremmes og gå i åpen rett, så er det åpenbart at den åpenheten ville svekke offentlig part og offentlig parts troverdighet i høy grad. Det skal vi da få et svært konkret eksempel på. Her har vi en av disse sakene. Og her er det da hentet ifra kommuneadvokatens egen fremstilling. I denne saken handler det ikke om barnets beste, men om hensiktsmessighet. Hvis barna ikke har tatt skade av sine foreldre, så er det hensiktsmessig å flytte dem. Hvis de derimot er tilknytningsskadet, så er det for sent. Og da har det ingen hensikt å flytte dem fra foreldrene. I herværende sak, sier han, er tilknytningen mellom barn og foreldre, i hvert fall mellom barn og mor, så god at det er hensiktsmessig å flytte barn. Altså, barna har så god tilknytning til mor, at han hevder at man uten å skade barna for mye, kan flytte de ut. Men hvorfor i all verden skal man flytte de når de har god tilknytning til mor og til far? Og så sier han, det vil være hjerteskjærende for barna å oppleve
og bli flyttet fra foreldrene. Men de kommer til å overleve og få en god tilknytning til sitt nye hjem. Nettopp fordi de altså har hatt det så bra der de er, og fordi de har en god tilknytning. Og så sier han, og nå ser han inn i glasskulen sin, venter man og ser om omsorgssvikt oppstår. Altså, han er ikke sikker, men venter man og ser, så kan det være for sent å få til en vellykket tilknytning til fosterhjemmet. Og her, i denne saken, så frykter noen fremtidig omsorgssvikt om 4 til 5 år. Her har altså kommuneadvokaten gitt seg inn på en rekke luftige spekulasjoner. Han gir ut påstander som han overhovedet ikke kan kontrollere. Denne såkalte logikken hans, den blir, som vanlig, godtatt og gitt medhold i fylkesnemnda. Men så kommer dette resonemanget ut til offentligheten. Og da er skaden skjedd. Etter at saken kom til tingretten, så ble dette selvsagt gjort om. Barna fikk reise hjem igjen. Men det var etter at de altså hadde opplevd det både kommuneadvokaten og fylkesnemnda visste var hjerteskjærende for disse barna å oppleve. Kommuneadvokatens budskap strider også klart mot det vi faktisk vet om barnevernsbarna. Og han burde vite det, siden han er implisert i denne saken fra Vestlundveien. For etter omsorgsovertagelse så stiger nemlig dødeligheten til disse barna kraftig. Det er ikke slik at de vil overleve. Man kan ikke ta det på gitt. Fordi at det er nemlig 27 ganger høyere risiko for å bli drept etter omsorgsovertagelse. 21,3 ganger så høy risiko for å dø av sinnslidelse eller rus etter omsorgsovertagelse. Og 7,3 ganger så høy risiko for å dø av forgiftning. 4,8 ganger for høyt risiko for selvmord. Så han var altså på ytterst tynn is når han da la frem denne postulatet, eller dette postulatet til fylkesnemnda, som de altså hoppet på og syntes var gode greier. Så hvordan skal vi da kunne få kontroll på prosessene og trygge rettssikkerheten når åpenheten mangler? Åpenheten var altså hovedregelen. Åpenheten var det vi er garantert i grunnloven, og som bare kan fravikes der man har tvingende allmenne hensyn å ta. Vi er nødt til å sikre oss at rettsprosessen blir dokumentert. Hvis ikke allmennheten og media kan være til stede, så må i hvert fall det som skjer i retten bli sikkert dokumentert. Vi må være sikre på at denne dokumentasjonen holder mål, og at den blir arkivert. Og så må vi sikre oss at den statistikken vi har å forholde oss til, faktisk også holder mål. Og det blir da neste punkt. Vi har heldigvis rimelig gode lover i Norge. Og dette er tvisteloven, lov om mekling og rettergang i sivile tvister fra 2005, 17. juni 2005. Paragraf 13-7, den kommer inn på nøyaktig det vi nå snakker om. Opptak av parts- og vitneforklaringer under hoved- og ankeforhandling. Første punkt. Under hoved- og ankeforhandling skal det foretas opptak av parts- og vitneforklaringer. Retten kan i tillegg beslutte at det skal foretas opptak også av andre deler av forhandlingene og under andre rettsmøter. Og så er unntaket her. Unntaket er at opptak kan unnlates når saken behandles etter reglene i kapittel 10, som ikke er aktuelle her. Retten ikke har tilgang eller tilgjengelig nødvendig utstyr for å gjøre opptak. Eller forklaringen innføres i rettsboken. Vi kan slå fast at forklaringer normalt slett ikke føres inn i rettsboken. Man har sluttet å ha referenter for lang tid tilbake. Retten viser stadig vekk til punkt B at de ikke har utstyr. Domstoladministrasjonen har hevdet at dette er forferdelig dyrt, men kanskje skulle de ha gått på nett og sett hvor mye slikt utstyr faktisk koster. Og det er ikke spesielt mye. Den som skal avhøres skal varsles om at forklaringen blir tatt opp. Det er greit. Partene har samme rett til utlån av disse opptakene som til innsyn i rettens øvrige prosessmateriale. Så disse opptakene er altså å regne som en helt normal, integrert del
av de dokumentene som foreligger i en sak, og at partene har full rett til utlån av opptaket. Skal opptaket skrives ut, så kan retten selv forestå det, eller det kan overlates til partene. Og så står det her. Opptaket inngår som en del av rettsboken, og arkiveres sammen med saken. Slik at det som er produsert her av opptak, det er en del av det som kommer inn under arkivloven, som skal sikres for fremtiden, ikke for et år eller for 10 år, men for all fremtid. Dette er det som er dokumentasjonen i saken. 2005. Det er 14 år siden. Og hva har skjedd? Sørgelig lite. Her har vi et brev. Det er skrevet fra Sogn og Fjordane tingrett 8. desember 2017. Det er skrevet til en advokat som har bedt om å få gjøre privat opptak i saken. Domstolen har nemlig sagt at de ikke har utstyr. De kan ikke, de har påvist, de har påberopt seg da punkt 2, bokstav B. Domstolen har ikke anledning til å gjøre opptak fordi utstyr mangler. Og så forteller da retten at de nå har fått en forespørsel fra advokaten til privatpart, som sier at de er villige til å stille med utstyr. De er villige til å gjennomføre opptak, og så skal da dette spørsmålet vurderes mot føremålet med paragraf 13-7, altså den vi så på i sted, samt domstolloven paragraf 133. Og for rettens side så blir det akseptert. Retten i Sogn og Fjordane er villig til å tillate at man gjør opptak, men under føresetnad av at utstyret er så nedtonet at det ikke forstyrrer forhandlingene. Det er domstolloven paragraf 133. Opptak kan gjøres av parts- og vitneforklaringer, det vil si de delene av forhandlingene som utgjør det munnlige beviset i saken. Opptaket skal ved avslutning av hver rettsdag leveres retten for oppbevaring. Opptaket vil bli slettet på rettens side når saken er rettskraftig avgjort. Det er snakk om opptak av forhandlinger for et lukket rettsmøte. Partene får derfor ikke selve høve til å sitte med kopi. Alt dette strider mot det som stod på forrige side. Det som står i paragraf 13-7, der det stod at man skulle gjøre opptak, er tillater de det. Men det skal gjøres opptak, det skal arkiveres, det står rett til utlån. Og likevel så velger altså da denne domstolen her å se bort ifra alt som står i loven. De påstår at det er etter føremålet med paragraf 13-7. Men føremålet med 13-7 er at dokumentasjonen i disse sakene skal være sikkert gjengitt, den skal være oppbevart, og den skal være arkivert for fremtiden. Den skal stå parten etter fri disposisjon. Samme praksis og svar finner vi også i andre domstoler og fylkesnemnder. Og denne uviljen mot dokumentering er selvfølgelig spesielt ille for barnet. For barnet er ikke til stede. Barnet er kanskje bittelite. Og det at man da nekter å arkivere, nekter å gjøre opptak, det fører til at dette barnet for all fremtid er fratatt muligheten til å få vite hva som faktisk har skjedd i denne saken. Den saken som forandret livet til dette barnet, grunnleggende. Alt det som finnes av rettsprinsipper i en rettsstat er da satt til side. Her har vi et brev som ble sendt til justisminister Anundsen, rettere sagt dette svaret. Det er skrevet i mars 2015. Det er justisminister Anders Anundsen selv som skriver brevet. Han er gjort oppmerksom på at denne organisasjonen ser det som et stort problem at domstolene fraviker prinsippene i tvistelovens paragraf 13-7, at man ikke dokumenterer, at man ikke tar vare på opptak. Og så går justisministeren gjennom dette. Han sier seg enig i bekymringen. Han kan dessverre ikke si noe nærmere om når man kan forvente en avklaring. Dette er altså over 4 år siden.
Han avventer domstoladministrasjonens videre behandling. Han sier at når det gjelder muligheten for å gjøre privat opptak i retten før en offentlig ordning er kommet på plass, så er utgangspunktet det at det ikke finnes noe forbud. Det er ikke noe som hindrer privat part i å gjøre opptak. Det er bare da denne paragrafen i domstolsloven 133 om at dersom dette forstyrrer forhandlingene, så vil man kunne fravike. 15 år etter at loven er på plass, så mangler opptaksutstyret og opptakene. Justisministeren og domstoladministrasjonen og domstolene hevder at man ikke har råd til å skaffe utstyr. Retten har ikke tilgjengelig nødvendig utstyr for opptak. Men så er det altså da heldigvis slik at vi har velstående innbyggere i dette landet her, og de kan kompensere. Hvis de går til en eller annen leverandør av slikt utstyr, så koster det ca. 800 kroner. Da får du fullt ut dugende opptaksutstyr og ganske mye lagerplass. Og det har altså ikke Norge råd til. Rettssikkerhetsgrunner taler for at forklaringen har gitt både i sivile saker og straffesaker sikres for ettertiden. Ok, det er et krav etter arkivloven. Det sier også justisministeren. Det er rettssikkerhetsgrunner for at det skal skje. Slik opptak vil også bidra til å øke effektiviteten i domstolene. Fordi at da behøver man ikke gjenta forklaringene når man kommer til andregangsbehandling eller tredjegangsbehandling. Da kan man legge frem opptaket fra første instans, og så har man spart noen 100.000 her. Utstyret koster 800 kroner. Man sparer noen 100.000 på å gjennomføre dette her. Kanskje den eneste sak. Så domstolen har altså da anledning til å nekte lydopptak hvis det virker forstyrrende. Og det er det eneste. Så skal vi se på avslutningen av brevet. Her har da justisministeren selv signert. Han har sendt kopi til Barne-, likestillings- og inkluderingsdepartementet. Og jeg har vært med i en sak der dette brevet ble lagt frem. Privat part var om å få gjøre opptak. Brevet var altså fremme. Fylkesnemndsleder, dette var i fylkesnemnda, ville nekte. Han hevdet at han var ikke overbevist om at det var justisministerens egen signatur. Så det ble da et eget møte om saken før de da til slutt kunne godkjenne det. Selv om dette nøyaktig det som står i tvistelovens paragraf 13-7 som nemndslederen burde kjenne fra før, og selv om alt det som står her egentlig bygger opp under det som står i grunnlovens paragraf 95 eller i de øvrige paragrafene der. Men til slutt så bøyde nemndslederen seg, og privat part måtte da gi fra seg opptaksutstyret. De 800 kronene, de var det da nemndsleder som bemektiget seg utstyret. Privat part vil aldri få kopi, vil aldri få høre dette som da skulle være dokumentasjon fra saken. Dette bryter helt åpenbart og flagrant med paragraf 13-7. Det bryter da også denne norske rettssikkerhetsgarantien fullstendig. Så går vi til det neste punktet. Det går da på statistikk. Fordi at når vi altså ikke har åpenhet, når vi ikke har tilfredsstillende dokumentasjon, på tross av at vi har lover som sier både åpenhet og dokumentasjon, statistikk. Nei. Her har vi fått et spørsmål til Statistisk sentralbyrå. Det var i forbindelse med at Europarådet var interessert i norsk barnevern. Vi var i 2018 i mars. Og de ville se på statistikken over tilbakeføringer. Altså når barn, og det er hovedregelen etter loven, når forholdene ligger til rette for det, så skal et barn som man har tatt omsorg for fra det offentlige side, skal det tilbakeføres til foreldrene. Så ber altså da dette Europarådutvalget om å få tall på å vite hvor ofte følger Norge opp sine forpliktelser. Statistisk sentralbyrå har da en rådgiver som arbeider med barnevernsstatistikk.
i seksjonen for levekårsstatistikk. Og her svarer hun klokken 15.58 den 8. mars, kvinnedagen, i 2018. Nei, dessverre. Statistisk sentralbyrå har ikke tall på tilbakeføring. Selv om vi innhenter opplysningene via det årlige piluttrekket fra kommunenes barnevernstjeneste, kvaliteten er så dårlig at vi ikke kan publisere disse tallene. Og så spør hun, har du vært i kontakt med sentralenheten for fylkesnemndene? Jeg tror at de har noen tall, eventuelt Bufdir. Kvaliteten på den informasjonen som denne sektoren, som bruker 30-40 milliarder i året, som er så inngripende i barns og foreldres liv, holder ikke mål. Det er ikke mulig å lage statistikk en gang på grunnlag av det som kommer ut her. Så gikk man selvfølgelig til sentralenheten for fylkesnemndene, og de hadde jo ingenting. Så de viste bare videre. Sånn gikk det. Det var ingen som hadde noe. Så her sitter altså politikere og administrasjon og har et ansvar for at bevilgningene på 30-40 milliarder i året blir forvaltet effektivt på en skikkelig måte. De har ikke engang statistikk å forholde seg til. Kvaliteten er så dårlig at vi ikke kan publisere. Så kan vi gå over til neste punkt. Det er sletting av informasjon. Det er nemlig også et stort problem på dette feltet her. I 1992 så fikk Norge som det nest siste land i Europa en arkivlov. Og føremålet med denne loven er å trygge arkiv som er monalig, kulturelt eller forskningsmessig verdet, eller som inneholder rettslig eller viktig forvaltningsmessig dokumentasjon, slik at disse kan være tekne vare på og gjøre tilgjengelige for ettertida. Har den offentlige dokumentasjonen noe som inneholder rettslig eller viktig informasjon for oss borgere av dette landet, så skal den ikke bare tas vare på, den skal gjøres tilgjengelig for ettertida. Det er kravet i lov. Det foreligger også krav om at den dokumentasjonen som tas vare på er autentisk. Og alt dette har vi lover for, fordi dette skal beskytte innbyggernes rettigheter, foreldrenes rettigheter, barnas rettigheter. Arkivforskriften har slått fast at grunnlagsmaterialet for vedtak skal bevares, for bare sånn kan man forstå grunnlaget for vedtaket. Det er kravet. I 2014 så fikk Riksarkivaren, som da er ansvarlig for arkivlovens bruk, varsel om mulig ujevnlig kassasjon i barnevernssaker. Riksarkivaren gjorde da en liten undersøkelse, og Bufetat og Bufdir fikk spørsmål, og de sa nei, de gjorde ikke noe feil. Alt var i skjønneste orden, men i brevet fra Bergen Barn- og Familiesenter, som det var den institusjonen det var klaget på, svaret 19. mars 2015, kom det frem at de gjorde unntak for film. Filmopptak som var dokumentasjon for vedtak ble kassert. Slik Riksarkivaren ser det, utgjør disse opptakene dokumenter, står i arkivforskriften. Det mediet som dette er tatt vare på spiller ingen rolle, om det er skriftlig eller på film eller på annen måte. Dette er underlagsmateriale for vedtak. Da er det undergitt arkivloven. Da skal det tas vare på. Det vil si, det er bare etter tillatelse fra Riksarkivaren man kan tillate seg å kaste. Og siden disse i Bergen Barn- og Familiesenter, populært kalt Sunnmanske, innrømmet at de kastet, så kom Riksarkivaren med et krav om at Bufetat snarest underretter sine virksomheter om at kassasjon ikke skal skje. Bufetat bes inntil videre ta vare på all dokumentasjon. Det var altså da innholdet i et brev som Riksarkivaren sendte ut 5. mai 2015. Hva skjedde? Fint lite.
De fortsatte praksisen sin, de utsatte kassasjonen litt i gang, men privatpart fikk ikke tilgang til dette. Privatpartsadvokat fikk ikke tilgang til dette. Og dette var altså viktig rettslig informasjon som var grunnlaget for offentlige vedtak, og det fant man da unødvendig å ta vare på. Så skal vi begynne å oppsummere. For hva skjer hvis vi tillater åpenhet i noen barnevernssaker? Vi så at kanskje i overkant av 5% kunne være problematiske, mens nesten 95% tilsynelatende ikke ville være problematiske, og ikke ville være i strid med noen som helst forståelse av det som kommer frem i FNs barnekomité. De interessante betraktningene vi kan gjøre her om forholdet mellom åpenhet og rettsavgjørelser i barnevernssaker, bygger vi på at noen saker faktisk har nådd ut til media. Selv om man har prøvd å fjerne dokumentasjon, selv om man har prøvd å hindre åpenheten, så er det informasjon i noen saker som har kommet ut. Og hva har skjedd i disse sakene? Jo, de er snudd ved ankebehandlingen. Omsorgsovertagelsen tålte ikke lyset, og barna ble tilbakeført til foreldrene. Og det er selvsagt et tankekors om det er åpenheten som får rettsapparatet til å vippe fru Justitias vekt kraftige for favør av privat part. Altså i lukkede saker så vinner det offentlige i godt over 90% av sakene. I de sakene som likevel åpnes, der vinner privat part sannsynligvis i over 90% av sakene. Og det er de samme sakene. Der har fylkesnemnda først bestemt omsorgsovertagelse. Når dette kommer ut, når dette kommer ut i denne saken, og i denne saken, og i denne saken, så snur man i tingretten. Barna sendes hjem igjen. Selvsagt er det dette mange foreldre har sett. Selvsagt er det dette som gjør at de så sterkt ønsker seg åpenhet i barnevernssaker. For å få avdekket at det ikke er snakk om vold, at det ikke er snakk om misbruk, at det ikke er snakk om vanskjøtsel, men at det er snakk om såkalte foreldreferdigheter. Evnen til å opptre nøyaktig slik som en eller annen saksbehandler akkurat da synes er greit. Så det må være meg tillatt å mistenke at det er av samme grunn at kommuneadvokaten og barnevernet har observert nøyaktig det samme, at ved åpenhet så er det umulig å opprettholde konklusjon i de fleste barnevernssaker. Vi kan konkludere. I Norge så har vi ingen åpenhet i barnevernssaker, og det er interessant, fordi at vi hadde en sak som gikk i Storkammeret med åpen høring 17. oktober 2018. Lovensaken. Den var lukket på alle nivåer i Norge, men i Strasbourg var den helt åpen. Man har altså da sett hvor forskjellig dette blir oppfattet. Og det som er interessant, vi venter fortsatt på dommen, men vi føler oss rimelig sikre på at Norge kommer til å tape. Det var angivelig relativt enstemmig i tingretten. Hun vant i fylkesnemnda, men i tingretten og i lagmannsretten og avvist i høyesterett, der var alle dommerne enige om at her kunne man gjennomføre en tvangsadopsjon. Når vi nå kommer med en åpen rettsbehandling, så er det temmelig sikkert at det ikke blir utfallet. Åpenheten har altså åpenbart stor fordel for privatpart. Og når vi da vet at det er myndighetenes og politikernes ansvar å sikre effektiv bruk på dette feltet, hvordan kan vi få trygghet for at ikke vi gjennom å lukke slike saker hindrer at våre landsmenn får en rettferdig behandling, at hindrer at de blir utsatt for overgrep og maktmisbruk? Og Stortinget sa altså bare gjennom offentlighet kan det oppnå sikkerhet
om at den enkelte har fått en rettferdig rettergang. Det vet de. De har jo sagt det selv. De har gitt oss lovene, men lovene blir ikke fulgt opp. Og jeg helt enig. Det ingen tvil. Bare gjennom offentlighet, bare gjennom å åpne disse sakene, kan det oppnå sikkerhet for at den enkelte har fått en rettferdig rettergang. Så la oss få åpenhet. La oss få arkivering. La oss få dokumentering. La oss få anstendig statistikk. Og gi oss rettferdig rettergang. Først og fremst for barnas skyld. Men også fordi at det er noe som vi skylder rettssikkerheten, innbyggerne, menneskerettighetene og anstendigheten. Denne presentasjonen bygger på en artikkel som er sendt til Advokatbladet, og som er skrevet av Anita Skippervik og undertegnede.